Markus Søberg, du hadde din første kamp på hjemmebane her på Jordal i dag. Hvordan var det å spille her på Jordal? Det var litt rart, det var det. Jeg har jo spilt her som yngre, men det var motvåringa. Men det var moro, det var bra trykk. Dessverre så ble det ikke som du hadde håpet resultatmessig, men du fikk jo vise at du hadde fart og mye å by på. Nei, vi burde ha vunnet den kampen her. Vi har mange klassesjanser som skal sitte, jeg er inkludert. Jeg fikk vist litt, men var tung i beina, men det kommer seg. Jeg har ikke spilt på en stund, så jeg regner med at det kommer litt senere. Du som kommer inn på laget her nå og ikke har vært med tidligere, hvordan ser du på det å møte stjernen og tape her? Hva tror du er årsaken til at antatt svakere motstand ofte ikke går veien? Ja, det er vanskelig å si. Som du sa, jeg har nettopp kommet inn her. Vi undervurderte ikke noen i det hele tatt. Vi jobbet hardt og skapte mye sjanser. Vi klarte bare ikke å sette sjansene. Det er under oss, det tror jeg ikke spiller så stor rolle. Som jeg har merket, så er det hardt arbeidende lag som må jobbe bra defensivt. Og så kommer sjansen offensivt. Det gjorde de i dag, men vi klarte bare ikke å sette de avgjørende legene. Selv om det ble tap i dag, så har vi jo fremdeles fjerdeplassen i behold. Det ser kanskje litt dårligere ut mot tredjeplassen, men allikevel ikke noen grunn til å henge med hodet sånn tabellmessig sett. Nei, skal jeg være ærlig, jeg har ikke sett tabellen. Men det er mye bedre med vind her i dag. Men vi har fortsatt tre strake med matcher, så forhåpentligvis kan vi plukke litt poeng av dem. Ja, og i første perioden så fikk du en liten trøkk. Hva var det som skjedde der? Nei, det går greit. Det var bare en køll i tennene, så mistet litt, men det går greit. Du kom opp eller gikk av isen, og så begynte klanen å rope Markus Søberg. Hvordan var det? Nei, det var moro. Det er det. Så det var kult. Da er det jo bare å riste av seg dette tapet og så omstille seg til neste lørdag når Kongsvinger kommer på besøk. Yes, det stemmer. Det er bare tre poeng som gjelder. Yes, takk.